Bitches. Bitches and kings. Oh. Bros. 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 Nå har jeg hatt en pause fordi juleferie, og da gidder jeg ikke å jobbe. Så da vi tilbake nå, litt sent, men tenker samme det. Ja. Og Milda med, hvis ja, hei, du kjenner henne igjen. Skjønner du. Hei, hei, her jeg tilbake. Ja, hun legenden I podcasten. Det hun som egentlig carrier meg hele veien. Jo. Jo. Jo, når jeg har vært ute på byen I romhjula også. Ja. Og så, det har jeg sagt da, for du var jo der. Men... jeg føler du etter deg hele tiden. Ja. Stalker. Ja. Men da kom han jeg vokste opp med bort til meg. Ja. Som da naboen min fra gammelt da. Fra gammelt da, han bor fortsatt her, men jeg bor ikke der. Gammelt, og han litt sånn anleggsfyr og harritas mm. Og han sa det at jeg må bare si jeg hører på den podcasten din hver gang jeg sitter I traktoren og gravmaskinen jeg bare... Men det sjukt fordi de som jobber med pappa også hører på podcasten ja. Hvor gammel sa du? Nei, men det de unge lærlingene liksom så de går bort til pappa og bare du, jeg hørte det og det og pappa sånn ikke noe mer jeg får snippet om vi ikke hører nei. Men det veldig mange av de som faktisk hører på ja Og det veldig fint, fordi ja. da når man jo mange forskjellige folk. Ja, faktisk. Så takk til alle dere som sitter I gravmaskinen deres akkurat ja. Nå. Og hører på oss. Sette pris på det. Ja, sette pris på det. Ja. Så vi kan jo, vi hadde liksom tenkt å oppsummere året litt på en sånn ikke kjedelig måte, fordi noe av det verste jeg vet sånn, 2022, sånn. Ja. Jeg blir sånn, men det kommer sikkert å bli sånn nå. Ja, jeg vet. Fordi vi tenker jo at alt så interessant med vårt liv. Ja. Nei, jeg satt faktisk når du sendte sånne forventninger og høydepunkter, så kom jeg liksom ikke på, eller ikke noe spes forhold til alle andre. Nei. Egentlig. Men hva dine høydepunkter? Ja, vi kan jo starte med det da. Spalten. Ja, spalten, høydepunkter for året. Jeg har skrevet opp på talatuten min. Ja, det har jeg jo. Men det første jo at jeg endelig startet I terapi. Fordi, ja, det trengte jeg. Ja. Et skadet menneske. Nei. Men det jo, men... nei, bare, jeg synes det viktig, også selvutvikling, og det liksom begrenset hvor mye man kan gjøre det. Kun selv. Ja. Ja. Ja, det mitt neste. Mål for året som kommer. Ja, det bra. Jeg har aldri jobbet med meg selv. Jeg har liksom aldri vært psykolog eller noe som sånn, så jeg burde egentlig gjøre det. Mm. Så det mitt mål for det nye året. Men jeg har liksom ikke noe... Det jeg synes var høydepunktet I 2022 var jo Karpe I Spektrum. Ja, du jo blodfan. Ja, fy søren, det det gøyeste jeg har vært med på I hele mitt liv, liksom. Ja. Så jeg har vurdert nå å være med på den, eller dra på den der World Tour-greiene. Ja. Jeg veldig usikker om jeg skal, men det en av planene for året, kanskje. Ja. Og så det alle de der... Festivalene, Slottsfjell, Stavern, Findings. Det har jeg skrevet om. Ja. Fordi det var liksom første festivalsommeren på lenge. Ja, det var så gøy. Og nå gleder jeg meg til de festivalene I år også. Åja. Åja. Jeg vet hvertfall at vi skal på en av de samme. Hæ? Jeg var I møte her om dagen. Åja. Ja. Var det kryptiske, men... Jeg tror jeg skjønner hva du jeg mener. Jeg vet ikke om jeg kan si noe. Nei. Hemmelig. Ok, så vi skal på en festival sammen, og de resten drar vi alene? Ja. Ja. Da kan vi, de andre tenker jeg vi kan få seg hver for oss, og så kanskje møtes. Neida, vi skal sikkert på alle de tre vi var på I fjor, ja, igjen. Det tror jeg også. Ja, det blir bra. Men har du noe mer? Ja, jeg har skrevet at jeg utfordret meg på datingfronten. Ja. Fordi dere som vet at jeg har ikke hatt kjæreste siden jeg var 18 år, og nå jeg 24. Jeg hadde bursdag! Ja, faen! For helg! Ja. Så jeg 24 år! Det sant, og det glemt. Det ikke en sånn spesiell alder, men jeg synes det en sånn sexy alder. Ja, det synes jeg også. Jeg synes jenter blir penere sånn nærmere 30. Åh! Ja. Men det sikkert bare fordi jeg begynner å... Eller sånn, vi begynner å bli eldre, da sier man bare det. Ja, sier først var jeg sånn, åh, folk så pene når de var 18. Når jeg var 18 selv. Ja. Men jeg synes det vanskelig å se forskjell på... Fordi jeg bor jo nærme videregående skoler, altså på alle fronter, og... Jeg klarer ikke å se om de går på videregående, eller om de folk på min alder. Mm. De så babes. Jeg vet det. Og de har så mye... Altså, de klarer jo å sminke seg og kle seg. Og ja. Jeg gikk med rosa bukser med strikk rundt leggene I liksom 8. klasse. De neonbuksene? Fy faen! Jeg fikk ikke snakke om... Åh, Helly Hansen. Ja. De hvite med sånn gule hette. Refleks. Ikke snakke om det. Da hadde man faktisk brun krem.
Ja, det var den mosen fra Maybelline. Ja, det var brun krem. Og skillen skulle være mest, størst mulig. Ja. Men, nei, bare fordi jeg har ikke liksom, jeg synes fortsatt dating kleint og skummelt som faen, og så det mest, altså det ideelle for meg å møte noen gjennom noen et eller annet sted, så det blir naturlig, men så man jo liksom ikke, når man gikk på videoen, så var det naturlig å liksom møte hverandre gjennom venner og på skolen, men hvor faen skal jeg møte folk? Jeg sitter jo og jobber hjemmefra på Mac-en min og på kameraet mitt. Ja, men du har vært flinkere til det i år, faktisk. Ja, jeg faktisk, eller i fjor da. Ja. Hva fikk du til jul i år, da? Ingenting. Fy faen! Nei, men det... Jeg har jo liksom sagt hver gang, fordi at det har liksom... Det har gått sånn der, liksom. Det har ikke gått i mål, men man har fått en erfaring, og så sier jeg hver gang, åh, nå skal jeg ikke date på lenge, fordi... Hver gang det blir avsluttet, liksom en sånn datingperiode, så blir jeg så keen på å bli single igjen. Ja. Selv om jeg alltid har vært single. Ja, det sant. Du låser, eller du låser ikke til en person, men du blir jo veldig sånn trofast. Ja, for tidlig. Bare han har lagt deg til på Snap, og du sånn, åh, jeg det igjen. Åh, Tinder, slett. Ja. Slett Tinder med en gang. Ja. Men nei, jeg har blitt flinkere på faktisk liksom, fordi før så var jeg veldig sånn, hvis man liksom snakker med en fyr hele tiden da, og så har jeg ikke han på topplista, eller sånn, det ikke et hjerte der, så før ble jeg stresset og var sånn, måtte forklare meg. Ja. Men nå jeg ikke det, fordi altså, hva faen, det Snapchat. Hva faen, ja, ja. Ja. Er det noe? Jo, høydepunkt, også hytteturen til Hanna. Ja. Det var jo dritgøy med alle damene. Ja, det var gøy. Men fy faen, for en rølpehelg liksom. Ja. Men det var faktisk dritgøy, så det... Det håper jeg vi får til i år også. Ja, vi må få til en hyttetur, eller et eller annet sånn... Eller ferietur, men det sier man hele tiden, og så blir det ikke noe. Det har vi sagt siden videregående. Jeg vet. Da må vi bare bestille, da. Ja, vil du bli med til Granka med familien? Men jeg, da jeg i praksis. Men jeg kan prøve hvis jeg sparer opp sykedagene til siste uka. Fordi det kan hende at han Sivar ikke gidder å være med likevel. Ja. Og da har farmor sagt at da må du bare spørre Milda. Ja, men det kan at jeg blir med faktisk. Åh, skikkelig chartertur med Olsen. Ja, fy faen, med grandma. Åh, hun der, altså blir jo drita på en strawberry deck. Ja, ja. Men det vil jeg være med på, så jeg skal se om jeg får fri fra praksisen min. Ja, jeg skal se om han tar fri fra ferien. Ja. Ja. Og så har jeg skrevet opp at det beste, altså, min overskrift var det beste som har skjedd i 2022. Og da var det at jeg beholdt de som betyr mest for meg, fordi... Venner har kommet, og venner har gått, og, men de som har vært der lengst, og de som betyr mest, har liksom alltid vært der. Mm. Nå snakker jeg om deg, da. Oh. Takk. Ja, men jeg føler at jeg har fått et veldig stabilt nettverk rundt meg. Ja. På en måte. Mm. Av de venner jeg har nå, er jeg kjempefornøyd med, og så er det ikke noe mye drama. Det er... Nei, det er ikke det. Nei. Mamma sier sånn hele tiden, hvis det er en dilemma, så er hun sånn, det er så mye greier med dere jentene. Ja. Bare, det er jo ikke det. Det er ingenting. Det er jo aldri det. Nei, jeg vet. Men det er jeg enig i, faktisk. Ja, og det er liksom, vi har snakket om før, men jeg er jo åpen for å bli kjent med nye, men jeg liksom er veldig fornøyd med de venner jeg har også, så det er sånn... Jeg er enig. Ja. Jeg tror de nye jeg får inn i livet mitt blir nok ikke de nære nå, men kanskje i fremtiden, men nå er jeg veldig fornøyd. Ja, men jeg er veldig fornøyd med at jeg har, eller altså vi begge har blitt så godt kjent med Johanne. Ja. Fordi, altså, jeg tenkte jo egentlig med en gang jeg liksom fikk høre at hun skulle være med på sånn, så var jeg sånn, det der er en jente jeg kommer til å vibe med, jeg bare vet det. Og så har vi gjort det. Ja, hun er drithyggelig. Ja, det har ikke vært planlagt. Hun var til og med på bursdagen din. Ja! Å, det var koselig. Ja, det var veldig hyggelig. Altså. Bare kjapt, på bursdagen min så dro vi, var her, noen få typer. Tupphønene var her. Ja. Og så dro vi skulle, altså, vi hadde ikke planlagt noe, men vi hadde liksom snakket litt om Silent Disco, men så var det 18-årsgrense, og nå som jeg er så voksen, 24, vet du, så, barn liksom. Ja, ja, barn for faen. Men så ble vi egentlig enige om å dra et annet sted. Og... Men det var rett før, det var i taxien vi bestemte oss. Ja, fordi jeg hadde jo, det er jo jeger, og det er jo liksom det stedet jeg kjenner de som jobber der best. Mm. Så da har jeg det privilegium for liste, det ene stedet. Og da, jeg har fått dårlig samvittighet for at jeg ikke sa at vi ikke kom allikevel. Nei, men jeg tror ikke han tenkte over det.
Jeg håper ikke det var bursdag min, så vi bare spiller på det. Ass. Men i taxien på vei dit, så bestemte vi oss for å dra på Silent Disco, så da ble det... Hvor mye kostet den taxien da? Det, jeg tror det var 14 kroner på her, jeg. Jeg kom på noe at jeg glemte å vipse for den taxien. Oi. Ja, ja. Ja, ja. Ja, det var 14 spenn på vei, tror jeg. Vi satt jo den taxien i 2 minutter eller noe, og vi var bare sånn, fy faen, kødder du? Ja. Uff. Men det var gøy da, vi danset jo før klokka... Når var det vi kom dit? Nærmere 11 kanskje, eller 10-11? Ja, så 11. Var vi der til 3. Ja, vi var der lenge. Og jeg tenkte sånn, vi skal ta en shot i barn. Det var sånn, nei, det 18-årsgrense, det ikke ja, noen ja, der. Ja, ja. Men jeg glad for det, fordi jeg var grei fletta når jeg kom hjem. Altså. Du var det? Ja. Jeg ventet på, jeg vurderte å lene meg ved dass. Så... Oi, så, så bra bursdag var det. Oh, faen, jeg var nesten edru, eller jeg tror ikke jeg var edru når jeg kom hjem, men siden du er ikke så full som du pleier å være. Sånn. Sånn, okay. Det er en start. Det er en start. For jeg var sånn, jeg føler meg ikke så full. Jeg var sånn, jeg kunne nesten kjørt bil, tenkte jeg. Men han var sånn, nei, du har fortsatt litt brisen, men man legger ikke merke til det selv. Det er så typisk å si når man er full, og være sånn, jeg er ikke så full, jeg kunne kjørt bil. Ja. Sånn, som at det er forsvarlig å si det hele tatt. Det sånn, ja, det har jeg aldri gjort. Nei. Satt meg i bilen, prøvd. Forresten, kan du hjelpe meg å følge med på om den stopper? Ja. For jeg glemmer det hver gang. Ja, ja. Nei, men det var en fin bursdag, og det var, jeg elsker Silent Disco, for at det er perfekt for introverte, føler jeg. Ja. Du er i liksom, du hører ingen andre enn musikken, mm. men det er masse folk rundt, så det er en sånn... Ja, så kan du også, du, når du skal i barn, så slipper du å rope. Ja. Du kan også snakke med andre uten at du må rope ut, liksom. Så jeg var ikke så hes, jeg var bare hes fordi jeg hadde sunget så mye, liksom. Ja. Og så er det gøy å ta headset og høre sånn gymsko. Sånn. Ja. Og det var dritgøy. Ja. Så vi må dra på det igjen snart. Det skal vi. Men du er jo i Granca neste gang. Ja. Fikk jo faen meg sånn mail med sånn forhåndssalg. Bare send meg hva musikken er på headset, så ja. Setter jeg på AirPods. Står du inn på hotellrommet den? Oh. Det er jo på hotellrommet, jeg skal ut i Puerto Rico. Ja. Oh, ja. I Puerto Rico. Ja. Har du skrevet noe mer? Nei. Nei, ok, da tar jeg min ja, det er den siste, ja. Selvutvikling bare. Ah. At jeg føler, ah. Men sånn det året her, så har jeg ikke, altså samtidig som jeg har prøvd å date, så har det ikke vært så personlig for meg. Ja. Så jeg har liksom, det har vært me, myself and I og snusken. Mm-hmm. Og det har vært bra. Ja. Sånn, det er viktig. Jeg tror ikke folk forstår hvor viktig det er å liksom faktisk skape en bra relasjon med deg selv. Mm. Og liksom, man lærer mye av, sånn som når jeg tenker på dating, så lærer jeg om meg selv også. Ja. Fordi man må slutte å liksom tenke på alle andre og hva den tenker om deg. Tenk sånn, hva er det jeg vil ha? Mm. Det er sant. Det har jeg lært meg. De høydepunktene du hadde kommer til å være mine neste år, tror jeg. Håper jeg. Og lø. Ja, men tenk om det er det da. Ja. Faen. Og så har jeg en liten kunngjøring å komme. Ja. Det, ja. Det har vært mye snakk om her at jeg ikke har fått laksen-dyppa. Laksen-dyppa. Jeg har ikke fått moret meg i høyet. Nei. Hva har skjedd? Jeg har fått moret meg i høyet. Nei, det var bra. Altså, sist var i mai. Ja. Og jeg føler det er ikke så unormalt, men jeg føler også de single vennene mine rundt meg kjører det mer enn meg. Høy litt oftere enn deg. Ja. Men når jeg var hjemme i jula, så møtte jeg en gammel kjenning som jeg, har, som jeg kjenner godt fra før. Ja. Så da ble det en runde, en ny runde. Ja, men det var bra. Ja, det var koselig. Det var trygt, liksom. Ja. Men det var liksom bare det, og det er greit. Herlig, det er så rart. Hva da? Du gikk så lenge ut, det var 17. mai var sist, liksom. Ja, ja. Ja. Ja, men jeg har jo en tendens til det å bare plutselig ha et tørke halvår til år. Ja. Når du først har hatt det igjen, så er det lettere å ha det på nytt. Jeg vet det, det er som at altså, døra står på gløtt, og så har døra vært lost med sånn 3 hengelåser. Nå kommer du til å ha sex hele tiden. Nei, nå har det gått litt tid igjen. Neida. 2 uker, 3 uker. Ja, men herregud, du må kose deg. Ja. Nå har du jo sagt litt hva du forventer til det året her, da. Mm. Men... Er det noe du ikke har sagt? Jeg skal levere bachelor da, det året her. Ja. Så jeg forventer jo at jeg leverer den. Vi får håpe på det. Vi får håpe jeg leverer den. Det er jo slutten av mai. Og så må jeg jo finne ut av hva jeg vil jobbe med. Mm. Det må jeg finne ut i løpet av det året her. Helst egentlig om noen måneder. Ja. For jeg må jo enten si opp jobben eller finne ut av hva jeg skal. Men du snakket jo om at du kanskje hadde lyst til å liksom jobbe opp i kirken, jeg solgte deg på å si. Ja, det jeg snakket om.
Og det kan at jeg gjør det, men jeg vil jo ikke bort fra dere. Nei, jeg skjønner, jeg vil ikke ha Men man tjener jævlig bra der oppe. Ja. Fordi du får slettet studielån, du får ekstra lønn, bare du signerer kontrakten, så får du mer penger, de betaler bo, reise, alt. Så jeg vurderte det, men så har jeg fått tilbud på jobben jeg jobber nå. Ja. Og kanskje begynne å jobbe der, men det ikke sikkert det fra sommeren, så jeg vet ikke enda. Men har du lyst til det da? Trives du der du jobber nå? Ja, trives skikkelig liksom. Det jo den beste jobben noen gang, men jeg vet ikke. Kan du si noe om den egentlig? Ja, det jo psykiatribolig. Mm. Og det jo verdens beste beboere, og de jeg jobber med arbeidsmiljø, alt skikkelig bra liksom. Så jeg har jo lyst til å jobbe der, og så fikk jeg mye skryt da, ville ha meg der, så... Ja, men du jo flink til å jobbe. Ja, men arbeidskjern, eller? Arbeidskjern, ja. Så jeg har jo lyst til å jobbe der, men vi får se. Ja. Hva jeg finner på. Men det jo mye jeg kan gjøre, for det jo vernepleieutdanning, så jeg kan gjøre hva som helst egentlig. Ja. Og så har du jo også tanker om noe annet også. Ja, det har jeg. Men da må bare noen andre bestemme seg først. Vi har en liten hemmelighet. Ja. Igjen. Men vi kan jo ikke si det. Nei. Nei. Det hemmelig. Det kan at det kommer etter hvert, men ikke nå. Ja, vent og se. Kanskje i år, kanskje neste år, kanskje aldri. Ja, kanskje det høydepunktet neste år. Ja. Nå satser vi for høyt. Ja. Det sånn som jeg tenkte med den podcasten her, at man må ligge lista akkurat sånn passelavt. Ja. Men jeg tror ikke, jeg vet ikke hva jeg skal finne på, så jeg må finne ut av det nå i løpet av de neste månedene. Ja. Hva jeg skal. Men har du noen forventninger da? Jeg bare liksom samme kjører med liksom selvutvikling og sånt, men samtidig så føler jeg føler meg ikke ferdig med terapi, men jeg føler meg nærmere slutten på en måte. Ja. Med, fordi jeg har liksom, hva skal jeg si, tømt hu for hjelp. Ja. Så akkurat nå så har vi ikke satt opp noen ny time, det opp til meg, og så føler jeg ikke egentlig at det er noe jeg sitter og gnager på som jeg trenger å snakke om eller jobbe med. Altså, Nei. Jeg har jo skjønt hele opplegget på en måte, eller sånn det hun har prøvd å lære meg. Men nå har du de verktøyene du trenger. Ja. Ja. Så du trenger ikke å dra dit hele tiden lenger. Nei. Verktøy til å bygge sitt eget hus. Ja. Som en metafor. Nei, og så er det jo prøve å åpne meg litt mer i form av sånne relasjoner. Altså det kan være venner og det kan være kjærester og alt liksom. Mm. Kjærester. En flertall. Neida, gå fra null kjæreste i mange år til kjæreste. Flere kjærester dette året. Ja, men jeg har egentlig lyst på en kjæreste. Sånn, jeg føler at nå har jeg liksom gjort det meste jeg kan for å kunne bli den beste partneren. Ja. På en måte. Og jeg føler meg åpen for det. Jeg bare la kroppen min også liksom være litt mer åpen. Da. Ja. Fordi altså, jeg er ute av det gamet, sånn faen. Har du noen tips? Nei. Nei. Jeg har vært i forhold nå i 6 år, liksom. Jeg har ikke noen tips. Faen. Jeg vet ikke hvordan jeg flørter, jeg vet ikke hvordan Tinder... Jeg har aldri hatt Tinder, jeg. Nei, da har du ikke. Jeg hadde det der Yellow. Og så Hot or Not, nei. Ja, ja. Jo, de hadde jeg. Fordi det var jo sånn her... Jeg vet ikke hvordan man skal forklare det, det var jo Tinder, men... Men det var for barn, ja. Ja, barn. Ja, men det var barn. Ja. For jeg fikk jo kjæreste da jeg var 17, så var jeg før det, så jeg var jo 16... Ja, men også før det hadde du også kjæreste, og før det hadde jeg også kjæreste. Ja. Du er en kjæresteperson. Ja. Men du sa til meg her om dagen at du ikke vet hvordan jeg er single, og jeg vet ikke det selv engang. Altså, sånn, aldri opplevd. Kanskje vi skal prøve det i løpet av dette året? Ja, slå opp, slå opp. Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke, kanskje. Nei, men hva hadde du gjort da, liksom, hvis det ble slutt etter så mange år? Sånn, hva hadde liksom... Jeg vet ikke. Jeg hadde nok ikke gått inn i et nytt forhold med en gang, i hvert fall. Det håper jeg ikke. Men jeg tror jeg er en sånn kjærestetype, så hadde du sikkert funnet igjen å prate med ganske fort, liksom. Ja. Men jeg vet ikke. Men det ser jo dritgøy det, ut det dere gjør, liksom. Det dere gjør. Ja, sånn single på byen, kose seg. Ja, men jeg føler sånn... Jeg føler ikke jeg kanskje er det prakteksempelet på en fri single sånn sett. Siden Nei. Jeg tenker ikke på... Altså, vi kan sitte og ha fors hjemme hos meg og være sånn... Åh, nå er det lenge siden, Amalie, i kveld skal du få deg noe. Ja. Og så kan vi sitte og prate om det og sånt, og så drar jeg på byen, så glemmer jeg det, for jeg er ikke interessant. Nei. Du er ikke interessant? Det er ikke interessant. Og jeg tror du sa, jeg er ikke interessant? Ja, det er jo, nei. Nei, det er ikke det. Jeg er kjempeinteressant. Ja, men det er sant, fordi med jentene også har vi det litt gøy med hverandre på byen, så man glemmer at guttene er der. Ja, og så er det ingen som, liksom, oi. Prosett. Hei, sånn. Du er så forskrekket, for du tar snuskam.
Nej, det är liksom ingen som egentligen intresserar mig heller. Hörs fart ut, men ja. När du har varit singel så länge och Han säger så mycket rart allt jag får se. Säger så mycket rart om jävla mig. När du har varit i ett förhållande med Katta i så många år så är det lite vanskligt att släppa någon annan igen. Det skönt jag. Och så måste husken lika det också. Ja, det är faktiskt han ska godkänna alla. Ja, alla. Alle. Fan så många kärster du ska. Ja. Ja. Har du något mer? Nej, egentligen inte. Nej, jag tror inte det. Eller jag har ju lust att prova få till en ferietur, men det kommer säkert inte att ske, men ja, det har jag lust att vi må dra på en ferietur, oavsett om det är en helgetur eller en långtur. Mm. I løpet av det året. Men jag är inte på någon sån bytur, det är det värsta jag vet faktiskt. Okej. Okay. Jag hatar sån dra till Köpenhamn och shoppa eller det är väl slitsamt. Ja, men då är det gränka då. Ja. Jag vill inte gå runt i byn och få ont i benen och lomboka svir. Jag vill ligga på en solstol och slajka. Men sån i september? Ja. Det har varit digg. Ja. Sån lite efter sommaren när det börjar bli höst. Ja, men det kan också gå gärnt för du kan vara drittlei av sola. Nej. Alltså det hört om. Nej. Nej. Vi får sticka sig i löpt av det året här. Ja, men sån jag har ju friheten att sticka när jag vill, så det är ju kjipt att de andra har kedliga jobb åt på sig. Vanliga jobb. Jag vet. Men kan inte det bara alla bli influencers? Jo. Jo. Herregud. Fan. Jag har inte tänkt på det för. Nej, men jag ska fixa fri så kan vi sticka. Ja, det har varit digg. Jag har inte varit i jag har inte varit i syden sammen. Nej. Fy faen. Vi har inte varit utanför Norge sammen. Hæ, vi har varit i Sverige. Ja. Vi har varit på Svinesund, ja. Ja, det har vi. Fan, det glömde jag. Det är det eneste stedet det har varit Norrbysenteret. Ja, för vi gick ju inte i samma språkklasse på videregående en gang. Så. Jeg gikk egentlig i klassen din, men så bytta jeg når jeg hørte du skulle gå der. Ja, jeg gikk også i din. Det var derfor jeg bytta da. Ja, fan. Ja, for jeg hadde tysk helt i sånn første uka før vi begynte, så bytta jeg. Å, jeg hadde jo spansk. Nei, men da var det ikke din spanskklasse da. Jeg hadde spansk en uke. Oh, ja. Og så skjønte jeg at her har ikke jeg følt med på videregående, så nei. Jo, jeg tror du var i klassen min. Ja, det kan hende. Men du kjente meg ikke da. Det var hun... Jeg husker ikke hva hun heter. Nei, men hun var streng. Hun litt sånn kjedelig. Ja. Ja, det var hun. Savner ikke å gå på skolen, hvertfall. Nei, ikke heller, hvertfall. Jeg går jo på skolen nå, da, men... Ja, men det er jo litt annet, da. Ja. Ja. Det er jo noe man er interessert i, på en måte. Det er noe annet. Hva annet er det å si, da? Altså, om det og du skrev ned noe mer? Nei. Jo, vi må jo ta liksom årets ikk, da. Fordi ja. Det er den eneste spalten vi har hatt som vi aldri har klart å holde oss til heller, som ja. Vi har glemt. Jo, en ting. Ja. Et mål for det nye året. At jeg skal lære meg å smøre selvbruning riktig på hendene. For faen, se her, da. Ja, men har du spurt meg om tips? Ja, men jeg bruker det aldri. Da må du ta tips, da. Fann, det alltid skjolder. Det så den jeg våkna. Du sa den selvbruningen skulle være grønn. Den var rosa. Hæ? Hele senga mi er rosa nå. Men da har vi ikke samme farve. Nei, jeg er dark. Ja. Men hva? Rosa? Ja, men senga mi blir også rosa. Ja. Men kroppen min blir ikke rosa. Den blir grønn. Ja, først. Ja, men det, jeg vet ikke. Men det var bra faktisk. Men ja, gikk. Ja, nei, først skal jeg forklare da hvordan du skal gjøre det der. Ja. Du får benekte. Ja. Vi er i 2023 nå, må du høre. Ja. Først må du smøre inn hendene med såpeholdt deg på siden med håndkrem. Ja. Sånn at de er ikke tørre. Ja. Og så pleier jeg å ta egentlig med den face-mitten. Ja. Og så ta bittelitt, smøre rundt, og så gjøre sånn. Ja. Og så ut, og så gjennom alle kriker og kroker her. Jeg vet, du kriker og kroker, men jeg gjorde ikke sånn. Nei. Ikke kroma hendene, liksom. Og så må du passe på ikke få noe inni her, da. Jeg tror ikke det. Og så vaske hendene etter en time. Ja, åja. Oh, ja. Meg, ja. Ja. Der har vi problemet. Ja, faen. Prøv igjen neste helg. Ja, prøv igjen neste helg. Ja. Men ja, ikk. Ikk, ja. Ikk, uffa, uffa. Uffa, ikk. Har du noen? Jeg har ett, fordi når du sa det der, når det er noe sånt du cringe, liksom. Ja. Så var det en jeg liksom ikke, jeg holdt ikke på med heller, men vi hadde en liten greie. I år? Nei. Det var sommerflørten min.
Nei, men for lenge siden, det var på videregående, mellom da jeg hadde kjæreste da. Ja, ja, du fant et smutthull. Jeg fant et smutthull der, ja. På en uke, tror jeg. Nei, men han var sånn jævlig klomsete. Og det sånn, det gøy at folk klomsete, man kan drite seg ut, men sånn, på ekte sånn jævlig klomsete klein. Ja, sånn liksom nervøs hele tiden, ja, type klomsete. Ja, sånn rar klomsete. Sånn gjorde rare ting, bare sånn sa rare ting. Ja. Og da ble jeg til slutt, nei, vi to, nei, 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 nei. Jeg skjønner hva du mener, men jeg vet ikke hvordan du skal sette ord på det. For jeg husker ikke hva han gjorde, han bare var teit, og så har jeg sett litt av han i ettertid, og han fortsatt sånn. Ja, åh. Ja. Det har ikke blitt bedre. Nei. Det er jo lov å være klumpsete, men det er ikke min type, ass. Du må si meg hvem det her var etterpå. Ja, jeg skal det. Ja, din tur. Nei, ja, det blir jo sånn guttegreier det her også, da. Ja. Men, det har vært hvertfall, det liksom bare sånn typisk sånn, menn som veldig klar, eller de liksom vet at, eller de tror de kan få hva de vil på en måte, og så har de sånn der female gaze blikk, skjønner du hva jeg mener? Nei. Har du ikke fått med deg han på TikTok, han Strange Kevin eller noe, nei. Som er liksom veldig vanlig fyr, men så har han sånn blikk som bare... Og han har jo fått masse backlash i det siste da. Han har jo tydeligvis vært ubehagelig med mange yngre jenter og ut om alderen sin og sånn så. Oh, deilig. Han er ikke Norwegian da, men problem med. Borte i statene Borte i statene der ja, og han liksom bare gutter som bare gjør det og så tar det med sånn altså, jeg så feminist på den delen der at jeg synes ikke det noe gøy hvis de sier sånn jeg ser det var en ting du manglet i 2022 meg Nei, du tror Og da tenker jeg sånn Tror du ikke jeg klarer meg fint alene, eller? Ja, fint Det var en ting som manglet Det var meg Ja, det sånn Nei Nei Jeg tror Det hadde gjort året dårlig Og det var en eller annen jenten som sa en ikk Som var sånn på nyttårsaften At hvis noen sier til ham på Jeg tror det var en som jobbet med synne Ja Hvis en sier Han skulle si til noen på byen Hvis noen kom bort Åh, du er så fuck på Jeg bare, nei, jeg har ikke purt sin i fjor Men den har jo bare... Det er jævlig ikk, eller sånn teit, så du har ikke dusjet siden i fjor. Det er sånn, slutt. På ekte. Det er sånn pappa-jokes, på en måte, bare uten ligging. Det er bare, nei, ikke siden i fjor. Ja, da var jeg sånn, nei, ikke deg. Egentlig bare gutter, da. Neida. Ja, generelt gutter. Nei, men det er vanskelig å finne noe ikke med jenter når de ikke ser etter det. Pick me da ja. Det er sånn sånn åh, jeg hater å sminke meg ja, jeg er alltid med gutter fordi jenter er så drama ja. Men det var sånn før ja, jo. Så jeg kan ikke si noe på det, men ja, det gikk Og så sånn, når vi var på ungdomsskolen og la ut masse sånn We Hearted-bilder av kjærester ja. Og sånt Og så bare sånn, ingen vil ha meg er det noen som vil dusje med meg? Ja, fy faen, det sendte jeg til folk, jeg skal dusje nå Skulle ønske du var her Jeg angrer på de der trusebildene jeg sendte Åja, det var ikke du har ikke gjort det du Trusebildet? Ja, bare Bildet i truse eller av trusa? I trusa Da ville han brukt truse Hva da? Nei, bare sånn eldre gutter liksom På skolen Som spurte om bilder, jeg tør jo ikke å si nei. Jeg sliter jo med det enda, jeg faktisk skal si nei. Ikke sånn da, men sånn andre ting. Nei, jeg har aldri sendt trusebilder. Nei, det kan jeg sikkert. Jeg sendte aldri naken, aldri pupper, aldri dissen, aldri... Men det var sånn... Fan, du er med i den der ene russe... Ja, det snakker vi ikke om. Bare å leite. Ja, vi sier ikke navnet, men rumpa mi er et eller annet sted. 9. klasse rumpe. 8. klasse rumpe. I en sånn minnevideo fra russetiden. Det er jo nesten barnepornografi. Du kunne anmeldt det, for faen. Kanskje jeg skal gjøre det nå? Ja, faen. Når YouTube-greiene går til helvete, saksøk. Det er enten det eller selge sokkene mine. Ja. Eller trusene. Ja. Eller så var det en som spurte om vi kunne sende... Vi? Ja. Du vel? Nei, nei, det var en som spurte meg sånn, kan du sende prompevideoer? Ja, det... Det er så mange rare fetisjer Og så spurte han så helt seriøst Og så sa jeg sånn Jo, det var en veldig rar fetisj Og han bare Sorry, jeg kan ikke noe for det Jeg bare blitt hentet det jeg blitt hentet Jeg bare Åja, unnskyld Da fikk jeg dårlig samvittighet Hva mente det? Og så sa jeg sånn Men ja, det er ikke helt min greie liksom Håper du finner en match Og han bare Har du noen veninner da?
Jeg bare, nei. Og du var Milda. Nå har jeg sagt nei. Ja, jeg bare sender retten din. Milda. Hun tar det. Men hva faen? Men det kan du gjøre da. Helst ikke. Nei. Jeg skal ikke gjøre det heller. Jeg synes det flaut å bare slippe en liten ende foran deg, så jeg tror ikke det. Tror ikke det. Men tenk å få betalt for det. Ja. Og sånne prompe lydfiler eller videoer. Ja. Ja, da var strømmen ferdig, så da... Vil ikke noe med tape? Nei. Nei. Men det like greit, for jeg vil snart til mor uansett. Ja. Nei, det en sær ting. Jeg, faktisk en ting. Trusemannen har kontaktet pappa. Nei. Jo, for sånn 3 år siden. Han som sitter inne, liksom. Sitter han inne? Ja, han gjorde det da. Eller så på psykiatrisk kanskje da. Oi. Nei, altså pappa fikk plutselig en melding da, en eller annen, og så var det sånn, ja, kan du høre noen truser du kan selge meg, eller et eller annet sånt. Og pappa bare, hvem faen er det? Han bare, er dette Amalie, eller et eller annet sånt? Og han bare, nei, det er faren hennes. Han bare, å, kan du høre om hun kan, eller har du noen truser av henne, eller et eller annet. Han bare sånn, fy faen, du er syk, jævel. Og jeg bare, pappa, du må... Heller bare ringe politiet da. Det er slutt at han ikke ga seg, det er sånn, jeg er faren til Amal, da burde han bare opp. Ja, kanskje liksom. Grunn til at han sitter inne, og ja. Det på seg. Neida, så det... Det en flex. Weird flex. But ok. Nei, pappa blir jo helt fra seg. Ja. Jeg bare, du kan bare blokke nummer, ikke sant? Eller ringe politiet, eller altså... Ja, ja. Gjøre hva som helst, når du sjelden ut på melding i caps lock. Ja. Fy faen! Gi det! Åja ja. Nei, jeg har ikke noe mer å snakke om. Nei, ikke heller. Nei, det er ikke noe spennende som har skjedd i romhjula heller så. Nei, det var bare den kvelden. Og så de andre så var det bare. Det var veldig mye drikking da ja. Men så dro vi ut på byen en dag. Og det var tommere enn når det var på pandemi. Så jeg ble litt sånn og dro hjem, kjøpte mekkeren og dro hjem ja, når det tomt på Heidis i Tønsberg ja, i romhjula. Da er det en dårlig dag. Å fy faen. Herregud, der er du stappet av folk hele tiden. Ja. Alle dager i uka. Ja, det er det faktisk, men det var ingen ute, så da var det bare, ja, vi drar hjem. Ja, hjem og spise chicken nuggets. Ja, chicken nuggets. Og han Sivar, stakkars, som kjørte rundt på oss hele jula. Ja, herregud. Takk, Hansi. Ja, takk, Hansi. Han hører sikkert ikke på det. Han hører ikke på det. Han er sånn... Ja, han kjørte, vi hadde privat taxi hele romjula. Ja, men han fikk betalt. Ja, som faen. Masse penger. Han er rik. Åh, oh, han er en råner, ass. Han er det. Det er en egen vibe å sitte i den bilen der. Ja, men han hadde dårlig anlegg nå, så jeg ble litt skuffet over det. Det var ikke 18 tommer baki. Nei. Det var, hva var det han sa? 2x6. Så det var 12 til sammen da. Åh, ja, bare, det, man sier ikke 12 til sammen, det er 2x6. Åh, ja. Ok. Åh, ja, ja, ja. Ja, ja, samme av det. Ja, ja. Skal vi avslutte avrunde. På... på topp? Ja, på si. Det kan vi gjøre. Jeg har ikke noe mer å si, altså håper jeg at alle hadde et bra år, og får et bra år. Ja. Så... Det er ikke så mye som forandrer seg, bare det blir et nytt år, men hodet ditt bestemmer. Ja. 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 Nå skal jeg i en annen podcast, så... Det blir spennende, Testo. Testo. Ja. Jeg er glad jeg bare skal sitte og se på, jeg har ikke vært med, fordi... Uff. Ikke jeg er nervøs. Ja, men det kommer til å gå bra. Ja, vi håper det. Ja. Ok, tusen takk for at du hørte på, og hvis du vil... se den her ikke live, men ut av rutiner her hvis du vil se den visuelt, så har jeg den også på YouTube, samme podcasten som du hører nå, og så tror jeg ikke du som ser den på YouTube har lyst til å høre på den på Spotify, men hvis, kan det også. Så kan det også da kan du høre på den når du kjører bil og sånn så trenger du ikke å se på, ja. Da er det forsvarlig ja. Ja. Tusen takk for at du hørte på. Takk for at du hørte på. Ha det bra. Ha det, ha det. Ha det, ha det, hei, ha det, hei. Det er som mamma, ha det. Ja, hei, hei, ha det, hei, ha det, hei.